Jeg begynte på rytmisk-gymnastikk da jeg var 6 år, og nå har jeg holdt på i 11 år. Grunnen til at jeg startet var fordi jeg hadde noen venninner som drev med det, som tok med meg på trening. Og det startet jo med at vi lekte veldig mye, og det var ikke så veldig mye trening. Vi trente kanskje en dag i uka. Og etter hvert så ble det bare mer og mer, og det ble egentlig bare mer og mer seriøst. Nå trener jeg ca. 25 timer i uka, og 3 av de øktene trener jeg på St. Olav. Jeg går toppidrettslinja, og det gjør at jeg får kombinert skole og trening mye bedre enn det jeg ville gjort hvis jeg hadde gått en annen linje. Jeg har vært med i en del norgesmesterskap, og for noen år siden så fikk jeg 2 gull. Det gjorde at jeg ble tatt ut til Europamesterskap, som er i Russland. Det var veldig nytt for meg, for jeg hadde aldri vært med i en så stor konkurranse, og det var veldig mange kjente og flinke gymnaster som var der, og det var en veldig stor opplevelse. Et år senere fikk jeg vite at jeg var tatt ut til verdensmesterskap i Ukraina. Det kom egentlig litt som et sjokk, fordi jeg hadde hatt en veldig dårlig sesong. Jeg hadde ligget ganske langt nede og vært syk og sånn, så jeg ble jo ganske overrasket, men ja. Tiden før VM, den var veldig tung. Den var ensom. Jeg var alene på trening. Jeg trente 5 timer om dagen, helt alene med 2 polske trenere, så jeg ble jo så klart ensom, men det var veldig gøy å delta i VM for første gang. Det var veldig stort, og det å møte de største var veldig gøy. Jeg fikk trene før konkurransen sammen med de russiske jentene, de som er de beste i verden. Det ga meg veldig mye motivasjon og erfaring, og til den andre gangen så ble jeg mye sikrere på meg selv da, og jeg var ikke like nervøs den andre gangen som jeg var den første. Målet mitt videre er å bli norgesmester, og så vil jeg veldig gjerne være med i EM og VM en gang til. Jeg skal ikke holde på så veldig mye lenger, fordi man holder ikke på med erget så veldig lenge i Norge i hvert fall. Jeg har jo ikke så veldig mange venninner som driver med det lenger, og jeg er jo egentlig ganske gammel da, til å drive med den sporten nå. Det skjer jo så klart at jeg blir drittlei erget, og ikke har lyst til å trene og bare slutte, men jeg tror det som får meg til å ville fortsette å trene er at jeg har lyst til å slå de som jeg ikke har fått slått ennå. Og så er det jo hele livet mitt, så jeg vet jo ikke hva jeg ville gjort uten det. Og livet mitt hadde jo blitt helt annerledes da hvis jeg ikke hadde drevet næringer, og jeg vet ikke helt hva jeg skulle gjort egentlig. Den dagen jeg slutter på RG, så tror jeg ikke jeg kommer til å kutte meg helt med idretten. Jeg vil fortsatt være i RG-verdenen, og kanskje jeg begynner å dømme eller trene eller sånn. Thank you.